Som foreldre så vi mange som bekymret nå. Gjennom høsten så har vi sett mange oppslag i media der både skoleledere, lærere, helsesykepleiere, politi og andre som engasjerte i barn og unges oppvekst, uttrykker bekymring nå i tida etter pandemi og langvarig streik. Vi vet alle at mange har gått glipp av mye, både faglig og sosialt. De som hadde det vanskelig før, har det enda vanskeligere nå. De som følte seg utenfor før, sliter enda mer nå. Og de som søkte seg til uheldige miljøer før, gjør det i samme nå, og det kan tyde på at de gjør det i større grad. På flere skoler har politiet jevnlige besøk for å få bukt med bruk og omsetning av rusmidler. Helsesykepleiere har lange køer foran sine kontor, og mange unge leter etter holdepunkt i hverdagen. Ekstra bekymret blir jeg når jeg vet at det på svært mange av landets skoler har ikke elevene tilgang til helsesykepleiere hver dag, og ikke vaktmester heller. I sommer møtte jeg en flott gjeng med ungdommer som delte av sine erfaringer. På mitt spørsmål om hva som var aller viktigst for dem for å sikre en trygg skolehverdag, sånn at de ville møte opp på skolen hver dag, svarte de: det at det noen vi kan gå til når vi trenger det. Mange barn og unge utrygge, og mange opplever at de ikke har noen å gå til. Høyre i regjering gjennomførte faglige vurderinger av konsekvenser og behov i skolen som følge av pandemien. Vi bevilget ekstra midler til å ta igjen tapt læring, både faglig og sosialt, og vi sørget for ekstra midler til sommerskole. Vi bekymret for at regjeringen ikke følger opp i samme grad. Etter pandemien kom langvarig streik, og mange unge føler også frykt med krig i Europa. Ja, vi i en spesiell situasjon, og det kommer til å koste oss som samfunn noe å følge opp barn og ungdom, men vi har ikke råd til at flere barn og unge faller utenfor. Det stor mangel på arbeidskraft i hele landet, og da det fortsatt sånn at det å investere i barn og unges utdanning og sosiale arena, nemlig skolen, det aller viktigste vi kan gjøre. Det gir avkastning og viktig for den enkelte, og det viktig for oss som samfunn. Etter avvikling av tiltakene fikk vi en langvarig streik som rammet ulikt sosialt og faglig. Høyre mener det svært kritikkverdig at de skolene som ble rammet av streiken, ikke fikk gjennomført nasjonale prøver. Kunnskapen fra de prøvene skal jo nettopp brukes til å løfte hver enkelt elev, sørge for at hver enkelt blir møtt på sitt nivå og får muligheten til å løfte seg faglig og sosialt. Nå vi nødt til å se fremover og håper vi kan gjøre det sammen. Skolen, som den eneste arenaen der alle barn og unge møtes og observeres, må bli bedre i stand til å i samarbeid med foreldre og alle andre involverte aktører på å støtte og hjelpe hver enkelt i skolehverdagen. Har vi et godt nok kunnskapsgrunnlag for å klare den jobben? Vet vi hvordan vi best møter hver enkelt elev? Vet vi hvorfor noen lykkes og andre mindre godt med å bekjempe ufrivillig skolefravær? Vi flinke nok til å dele kunnskapen vi har og involvere andre aktører i skolehverdagen? Ser vi muligheten til et bredt samarbeid med andre kommunale tjenester? Kan kulturskolen nå ut til de som ikke klarer å møte opp på skolen? Kanskje det å få muligheten til å oppleve mestring, uavhengig av på hvilken arena det nøkkelen til å komme tilbake på skolen. Vet vi hvordan det går med de elevene i videregående skole som bor på hybel, og som må håndtere alt i hverdagen helt alene? Det sånn at vi tør å se hverandre i øynene når vi spør hvordan det går, sånn at vi kan oppdage at et OK nødvendigvis ikke betyr at alt OK? Det nå vi må gjøre det her sammen. Vi kan ikke ha en vente-og-se-holdning. Lavere forventninger til oppmøte og reduserte krav til kvalitet og resultater hjelper ingen unge. Å stille krav å bry seg, og det gjelder også i skolen, på alle nivå og for alle involverte. Så derfor lurer jeg jo da på hvordan statsråden vil bidra til at vi sammen, som samfunn, igjen kan sørge for trygghet, slik at forutsetningen for læring styrkes og utenforskap kan forebygges, og hvordan regjeringen vil sikre at vi får tilstrekkelig kunnskap om situasjonen. Takk.